mye om barna, men det som er virkelig vanskelig, dere, det er å kommunisere med menn. Ja, det vet jo alle som har forsøkt, ikke sant? Ja, jeg kan ha et helt tilfeldig valgt eksempel lenge min egen mann, Otto. Og vi har vært gift i 30 år. Ja, det er veldig lenge. Litt lenge. Kanskje, nei, det går veldig fint, for vi alle er jo aldri hjemme. Eller så er han på arbeid, eller så er han på jakt. Og det synes jeg er litt festlig også, for disse unge, flotte, spreke mennene som går sammen med han. Og de må liste seg inn over vinteren.